Ja. Nei, jeg veit ikke. Nei. Herregud! Kødder du med meg? Hvorfor tuller du? Jeg er gravid. Er dette en spøk? Nå føler jeg at du pranker meg. Pranker du meg nå? Nei. Jeg ble ikke overraska. Veldig rart. Blei du ikke overraska? Jeg vet ikke hvorfor. Det er nesten så jeg forventa det. Jeg tror ikke på dette her. Det her føles som en drøm. Er det her sant? Ja. Se på det der. What? Ok. Herregud. Se på dette her. Yeah, man, you know what I'm saying? I'm a bad motherfucker, and I got sperms.